Awesome. Ok, dá pra ver. Jeg prøver ikke å gjøre med shotguns på livet. Skade ett liv og sånn når jeg treffer. Hei. Så mange sniper. Det drit mange sniper. Jeg søker dekning rett bak her. Veldig bak her, du. Du er her. Du liv, eller? Egentlig, ja. Okay. Jeg vil bare ikke at de skal få greit. Oi, han fløy. Skal speede de folk her, så vi bare løper på. Kanskje kan. Nei da. Du får sykt mye poeng av dere å stå her. Du hyler meg. Kom igjen nå. Kommer noen folk her, jeg bruker en healshot. Jeg må bare ta dem ut. Håper jeg, nei, jeg er død. Fyre jeg brukte cheeser jo ganske vondt. Skadet ikke mye som meg, men det var to folk. Kan jeg overleve? Å ja, fire liv. Jeg er litt for flaks noen ganger, ass. Nei, men du er for mye poeng, ja. Oi da. For nøye meg, man har mest. Men hvis vi noen gang spiller et MMO, så skal jeg ha mest. Eller guns. Nei, det er også sant. Det må du spille en gang. Ja. Idgi-spill kan vi huske. Det er jo egentlig det. Det er bra flyt på det spillet. Altså, de som har guns, IG, det var ikke de som har guns, men de som på en måte hoster guns, skjønner jeg, mener. De har noen skytespillere, han kunne prøve sånn Soldier Front, har du prøvd før? Det kunne vært litt gøy. Det var noen prestige rags her, hans. Er det? Hvordan får du det, men? Men du bare får XP. Ja, så kjellene er ikke noe at du gjør noe spesielt, det er bare å få XP. Jeg tror det var 3-4 sniper. Killer alle. Ta jo killer alle. Det er kjøk. Oi, ja, ja. Ok, jeg er best, så jeg er forsvinnet. Jeg ble dreftet av M16. Se, det er noen som alle fiendene plutselig bestemmer seg for å logge av commandoen sin og gå gunnerne sine. Smidlig heal, redde assen, eller var det du smidlig? Ja. Redde assen, da. Jeg dør, jeg dør, jeg dør. Sorry, no can do.
Det kommer det nog till att cappa nu. Ja, du jag bara dricker mig lite då. Nej, när jag kommer så tar vi tanken bak. Jag tror jag klarar det. Ja, jag begynner bara röpa på. Och sen är ni va? Okej, där går jag. Okej, det är bara en gång. I'm waste of lasting strikes, it's a little... Oh, commando, commando. Fear took a waste of lasting strikes, it's a bring us game. Kommer flere folk, jeg får det styr. Jeg rusher på den ene her. Faen, han er gunner, jeg kan flytte. Er det vi som vant kampen her? Ja. Virkelig, da tror jeg nok vi vinner denne. Ja, litt synd egentlig, jeg trenger mer skade for å få infantry focus. 500 mer skade. Det er så trærlig for å komme opp til høy rang. Av infantry focus. Jeg må trekke litt tilbake. Bare vent til jeg får healingen. Ok. Jeg bare løper. Ja, du kom tilbake så får du healing, ok? Folk er